Den er ikke behagelig lyd. Det var det. Så skal vi se på da. Er det behagelig? Går det greit? Ja. Jeg fikk et par kommentarer om at det var litt vanskelig med lyden i går. At den ble bedre i dag. Så da må vi passe på det. Og nå er den veldig bra, hører jeg. Så da er det flott. Så alle som er uenige, de kan gå et annet sted. Der da. Vi skal få slippe det da. Vi skal se at jeg putter en lomma da. Duppedingser. Tenk at vi har blitt så avhengige av alle disse tingene. Vi blitt så avhengige av teknikken. Men takk og lov at den finnes, tenker jeg da. Virkelig takk og lov at den finnes. Vi har jo hatt en ganske spennende formiddag. Det ble mye interessante samtaler etterpå. Det var veldig gøy å høre at folk lot seg inspirere av Guds ord. Og det er det som er meningen, da. Det skal ikke bare være tørt grass. Det skal være liv. Og det skal være levende, for Guds ord er levende. Ja. Og det... Og når Guds ord går ut, så skal det skape. Det skal utføre det som han sender det til. Og han sendte sitt ord og helbredet dem. Og det er helbredelse i ordet. Og gjennom det at ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Og det betyr at Jesus er ordet på to bein. Og når han har flyttet inn i oss, så er vi ordet som skal gis ut til andre mennesker igjen. Og det er litt sånn, det har ikke vi lyst til da. Vi sier, Jesus, nå må du komme, og så må du gjøre. Nei, Jesus har kommet, og Jesus har gjort. Nå skal du og jeg gjøre. Og det liker vi ikke. Nå skal vi da tilkalle en eller annen evangelist som skal ordne opp her. Og så skal vi sitte og vente. Og når alle barna er født, så skal vi fryde oss over det. For da er det noen andre som skal disippelgjøre det. Og noen andre skal ta seg av det. Og noen andre, det er jo bare så herlig. Og så Jesus skal komme ned, og han skal legge hendene på alle sammen. Og alle. Nei, det er ikke bibelsk. Vi må begynne å se, hva står det egentlig? Det står faktisk i Jesaja 53, alle våre sykdommer kommer han til å ta på seg. Nei. Har han båret? Han har det. Straffen. Å, du skal straffe menneskene, og det er så død og det er dom. Nei, straffen ble lagt på Jesus. Og det er sånn at vi må begynne å... Og dette med at Jesus, han skal ikke komme ned og legge sine navlemerkede hender på noen. Det er du og jeg som skal gjøre det. Og det er ansvarsfraskrivelse. Og ikke gjøre det han har bedt oss om. I går kveld så underviste jeg om dette med at Jesus, han var vår rabbi, vår læremester, vår rabbini. Og sånn som han sier, og det er hvorfor kaller dere meg herre? Og gjør ikke det jeg sier. Nei, sånn liker vi ikke, det klør ikke i øret. Men det står der. Gjør det ikke det? Hvorfor kaller dere meg herre og lærer? Og så gjør det ikke det jeg sier. Jeg tror ikke det er en sånn bare fordømmelse i det spørsmålet. Det er mer sånn, ja, men jeg har jo gitt dere alt. Jeg har jo sagt hvordan det her skal gjøres. Hvorfor gjør dere ikke det da? Og så sitter vi her og plager dem. De blir mye til smått og dårlig. Kanskje hvis vi begynner å høre hva Jesus sier. Hør hva ånden sier til menigheten. Han, den hellige ånden, han skal lære dere og vise dere alle ting. Og det står sånne ting som at vi faktisk skal lyde Gud mer enn mennesker, og så videre, og så videre, og så videre. Og derfor er du her. Du har vært lydig når du har kjent i hjertet ditt at dette stedet skal jeg dra til, jeg skal være her, jeg skal legge fra meg ting, og jeg skal velge å sitte under hørelsen av ordet. Så du har gjort noe utrolig bra. Og så håper jeg den hellige ånd underviser ved siden av meg, for jeg kan si mye rart, men hellige ånd, han kan fortelle deg nøyaktig det du trenger å vite. Og det er han som skal lære oss å vise oss alle ting. Og vi har snakket om nærvær, og vi har snakket om hva det innebærer å være bærer av Guds nærvær.
og det å være skjult under ham. Og veldig mange av oss, vi sånn at vi gjemmer oss der, så går vi aldri ut. Halleluja, jeg skjult under vingene. Der blir jeg værende. Ja, hør hvor det stormer der ute. Her det fredfullt og tyst. Det liksom litt sånn fra grøft til grøft, da. Og kan si, de kaller meg jo, jeg vet ikke om jeg det, men de kaller meg evangelist, da. Og det også en veldig merkelig oppfatning av det, for hva skriften sier om hva en evangelist er. Er det ikke det de fleste har oppfattet en evangelist til å være? Evangelisten satt i menigheten, sammen med både hyrden og læreren og profeten og alle sammen. Og satt de fem stykker, og en av de fem, han eller hun, det kan vi jo diskutere. Men jeg satt i menigheten, står det. Hvorfor? For å utruste de hellige. Hvem de hellige? Så evangelisten ikke satt på gata til å hente skarene. Evangelisten satt i menigheten for å utruste de hellige, og så gå sammen med de hellige ut og vise og lære og selvfølgelig gjøre og disippelgjøre i forhold til det. Folk sier, jeg ønsker å vitne, jeg ønsker, men de vet jo ikke hvordan. Hvis ingen tar jobben sin alvorlig og faktisk lærer dem, hvordan skal de da lære? Så min oppgave å lære bort det lille jeg kan, og gå sammen med deg et stykke. Det på en måte som kallet mitt, da, hvis jeg kan kalle det et kall, det dette her, hvis du tenker på denne historien om den etiopiske hoffmannen. Denne mannen var på vei fra et sted til et annet, og han satt og leste skriftene. Han forsto ikke et skvatt, for å si det på godt fransk. Og hvor mange ganger vi sitter og leser, vi skjønner ingenting. Og så mange mennesker jeg møter, som det bare latt fra seg Bibelen, for de skjønner ikke. Men det derfor Gud har satt folk i menigheten, lærer alle til å åpne skriftene. Vi hjelper hverandre, ikke sant? Og så har vi ikke sant denne historien, etiopiske hoffmannen, han sitter der i vognen, han ikke på vei direkte til menigheten, han ikke på vei til noe som helst, han på vei til å gjøre det han skal gjøre. Han sitter og studerer skriftene, og forstår ingenting, og der kommer Philip inn, evangelisten Philip. Han blir sendt rett ifra vekkelse, og rett til den ene. Og mens han der, så har han et veldig frekt spørsmål til denne utrolig flotte etiopiske hoffmannen med alle sine ringer og alt sitt gull og alt sånt. Han ganske frekk, han kommer opp til bånden og sier, forstår du det du leser? Jeg vet ikke, hvis du hadde sittet med Bibelen, eller han bare kom til, skjønner du det du leser, eller? Tror du har vært hvem er du tror du er? Men han sier fordi at det et reelt spørsmål, han sier, forstår du det du leser? Og etiopiske hoffmannen veldig ærlig. Han sier at han vet, hvordan skal jeg forstå det? Når ingen lærer meg. Hvordan? Og det bare så trist. Når mennesker leser skriften og forstår ikke, og bare føler seg rett og slett dumme. Så jeg skjønner ikke allikevel alle andre er så flinke. Alle andre har så mye åpenbaring, og alle andre er så... Så vet jeg, jeg tar en bibelleseplan, og så leser jeg andakten også. Og så synes jeg det greit. Og det bra det. Men hvis du har lyst til å lære mer, ja, hvordan kan du det hvis ikke noen lærer deg? Og da må du jo gaven i funksjon, ikke sant? Og det på en måte litt min greie, at jeg med deg på et lite stykke av reisa di. Jeg hopper opp i vogna di. Og så forklarer jeg, så forkynner jeg Kristus ut ifra skriftene. Så godt som jeg kan da. Det lille han har vist meg. Og så drar du videre. Og så gjør du det Gud har sagt at du skal gjøre. Med din åpenbaring. Det en evangelist oppgave. Så det kallet mitt. For å si det på en annen måte, spark i deg rumpa. Jeg tror på hele skriften. Jeg tror at alt som Jesus har sagt for oss, det for oss. Jeg tror på en Gud som over det naturlige, over vår fatteevne. Jeg tror at økser kan flyte. Har ikke sett det, men jeg tror det. Jeg tror at mennesker kan gå på vannet. Har ikke gått på vannet, men jeg tror det. Jeg tror at det over det naturlige. Jeg tror at havet delte seg og det gikk tørrskodd helt over. Jeg tror på alle disse tingene.
Jeg tror at Gud den over det naturlige himmelens og jordens skaper. Jeg tror at alle ting mulig. Det vi som begrenser. Fordi at vi klarer ikke å forstå det, og vi ønsker å forstå det, og så begrenser vi. Jeg tror at Jesus faktisk beveget seg sånn som han sa. Og jeg tror at vi skal kunne gjøre det samme. Og jeg tror at når disiplene hans, alle de 120 faktisk, ikke bare de 12, ble fylt av den hellige ånd på pinsefestens dag, så var det ikke bare de 12 utvalgte. Det var kvinner, det var barn, det var prester, det var fiskere, det var alle de som fulgte ham. 120 var samlet. Den hellige ånd kom, fylte hele rommet der de satt, og de ble alle fylt med den hellige ånd. Det var tunger av ild, jeg tror det. Og de begynte å tale i andre tungemål. Og jeg tror at denne kraften som Jesus sa var tilgjengelig, han sa at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og det ikke til å bare sitte der og kjenne, å, det kjenner så godt på ryggen. Nei, det for at det skal være mine vittner. Det tror jeg på. Og jeg tror også på, jeg tror på tungetale. Jeg tror på at Gud kan gi deg en klem så du går på huet opp i en eller annen blomsterkasse. Jeg tror på det også, jeg. Det ikke noe problem med å tro på det, i det hele tatt. Jeg tror at Gud så sterk og så voldsom at noen ganger så må han rett og slett bare overmanne oss for å få av oss litt stolthet. Jeg tror noen ganger så kan jeg bli provosert hvis folk ler utrolig hysteriske møter. Det kan jeg ha litt problemer med. Men så lenge det Jesus, så har jeg ingen problem med det. Jeg tror på det overnaturlige livet med Jesus. Jeg tror at han skaper det, at han fortsatt skaper. Jeg tror at han kan skape liv, men jeg tror også at han kan skape nye kroppsdeler. Han kan sette i stand for forskjellige nerveceller og nerveting, og sånn kan han skape nye ting. Han kan gjøre det umulige. Det som legene sier ikke mulig, det kan han gjøre. Vi enige? Ja, men. Takk. Jeg bare sjekker. For vi må tro på skriften, selv om vi ikke ser det, og selv om vi ikke forstår det, så det det som vår mal og vår sannhet. Sant? Jeg har lyst til å fortelle et par, tre historier om hvor Gud faktisk har helbredet. Jeg ikke sikker på hvor mange jeg får lov til å fortelle, men det en del. Og det ikke fordi at jeg skal skryte av noe skjul, men jeg har vært vittne. Jeg vittner om det jeg har sett og hørt. Jeg vittner om det. Og det ikke fordi jeg har noen spesielle gaver. Det fordi jeg får lov til å være til stede og se hva Gud har gjort. Sant? Så det ikke sånn, nå har vi sånn Sofi der, den åndelige superstjerna og skal gjøre alt. Det ikke sånn det fungerer. Det var en person som kom til meg på Sortland. Og han sa det at han hadde hatt, jeg skal ikke være påståelig, jeg husker ikke om det var drypp eller slag eller lignende, altså skade på hjernen. Det hadde vært ganske voldsomt, så han hadde mistet en del forskjellige funksjoner. Deriblant korttidshukommelsen hans, den var borte vekk. Han husket nesten ikke hva han sa i forrige setning. Og han sleit med ettervirkningen av det, selvfølgelig var takknemlig for at han hadde overlevd. Men han kunne ikke fungere på grunn av det at disse hjernehalvdelen, de klarte ikke å samle informasjon nok for mer enn få sekunder. Og dette var jo sånn, han tenkte, kjære Gud, dette jo for massivt, dette tør jo ikke jeg å be for, tenkte jeg. Men jeg tenkte, jeg får jo bare gjøre det da. Du later jo som du kan det her. Så i hvert fall, jeg ber med han, en enkel venn. Og han ser på meg og sier, nei, ja. Liksom, merker du noe? Nei. Ja, ingenting. Nei, ja. Vi får jo håpe at det går bra da, sier han. Og jeg tenkte, ja, det håper jeg virkelig er, tenkte jeg. Fordi jeg ønsket så inderlig at han skulle få hjelp. Jeg kjente hjertet mitt gråt for denne mannen, fordi at han kjempet ved, han satt og tårene rant, og det var vondt for han hadde følt han hadde mistet en så stor del av livet sitt. Og så gikk det en stund, og det var ikke noe han følte, det var liksom ikke noe han følte noe, og så møtte jeg han igjen, og så sier jeg, hvordan går det?
fortsatt dårlig, det ikke noe bra det her, liksom, og sånn. Så sier jeg, men jeg vil skrive noen artikler. Men jeg tenkte, ok, artikler da. Ja, vi har begynt med det. Ja, så jeg, hva er disse artiklene om da? Jo, nei, det handler om altså vitenskap og evolusjon og alt ifra dinosaurus, jeg vet ikke, alt mulig hatt av forskjellige ting. Og da sier jeg, ja, men kjære venner, hvordan klarer du å samle denne informasjonen? Du som har korttidshukommelse? Og han kikket på meg. Ja, men jeg har korttidshukommelse. Jeg husker ingenting. Jeg sier, vet du, du kan ikke. Hvor henter du denne informasjonen? Jo, nei, han hentet informasjonen ifra. Han hadde forskjellige bøker og ting og tank som han leste. Og når han hadde lest alt dette her, så satt han med sammen i en artikkel, og så skrev han det i lokalavisa. Så sier han, ja, men hallo, vi er korttidshukommelsen din. Altså, det korttidsminnet ditt er reparert. Du kan ikke samle inn informasjon på den måten, og huske det nok til å få skrive det ned i en artikkel, og få skrive det om hvis ikke hjernen din er reparert. Han forstod ikke at han var helbredet. Han skjønte det ikke. Han har skrivet så mange artikler etterpå. Gud hadde rett og slett bare laget nye nervebaner. Så han skriver altså så vitenskapelige artikler at jeg blir jo helt slått av det som han formidler. Når han da setter inn Gud og forklarer vitenskap kontra Guds sannheter. Denne helbredelsen, han skjønte det ikke selv engang, og heldigvis så møtte jeg ham igjen, sånn at vi kunne se, og jeg tenkte, Gud, du gjør ting på din egen måte, du. Du trenger ikke å være sånn bzzz på et møte, og de ruller hit og ruller dit, og kjenner at det brenner opp og ned og frem og tilbake. Han gjør det på sin måte. Og det at det en så massiv hjerneskade ble, ja, det virker ikke som en annen skader etterpå, du kjenner du ikke. Det, altså, han er jo regnskapsfører og det hele tatt, og du kan ikke det hvis ikke du har kortet, hvis ikke du har minnet ditt i orden. Så Gud gjør mirakler. Var det fordi jeg hadde så mye tro? Var det fordi han hadde det? Nei. Men det var fordi at Gud gjør mirakler i dag. At det var så utrolig, og jeg har jo møtt ham, dette her er jo nå ganske lenge siden, og han er fortsatt like fin. Han er fortsatt så skarp. Han er fortsatt så klar i toppen. Og nå priser han Gud for sin helbredelse. Så vi tenker at det skal være på en måte. Men han, vår Herre, han har sine måter å gjøre ting på. Og hvis vi sitter så fast i et mønster på vår måte, så oppdager vi kanskje ikke at han faktisk har rørt oss. Samme sted, så jeg har lyst til å fortelle det, og det var en som ble tettet av alt mye av hjerteflimper, og jeg husker ikke alt det. Men i hvert fall, men hun hadde et stort problem, og jeg har vittnet dette før, kanskje noen har hørt det, men jeg har lyst til å fortelle det igjen for deg som ikke har hørt det. Rett og slett hvordan er god. Det var et møte, og det var et veldig spesielt møte. Guds kraft og Guds nåde og Guds nærvær var til stede. Folk ble berørt av Gud. Det var veldig, veldig spesielt. Men så er det da at når vi er ferdige med møtet, og folk har gått, og noen har begynt å gå hjem og alt mulig rart, så sitter det ei på en av gradene bakpå der, og er altså sliten og lei, og bare, ah, jeg blir hjem, og mannen hennes, han lå på gulvet full av den hele jobben. Liksom, skal du bli ferdig snart, jeg vil hjem, orker ikke mer. Jeg vet ikke, han hadde falt ned for tredje, fjerde gang. Det var helt, et helt vilt møte. Men så ser jeg, sitter der, sitter en stund, så går jeg bort til deg, og så sier jeg til meg at, hvordan går det med det? Nei, jeg er så sliten, jeg har så vondt. Jeg har så vondt. Og da hadde jeg kjent deg en stund. Og det jeg visste var det at husleit, hun hadde eksem på hendene sine. Og denne eksemen, den var så voldsom, hun måtte bruke handsker, folk tørte nesten ikke å ta igjen. Den var sånn at hun hadde ikke en ren flekk på fingrene, i det hele tatt, som hadde noe som helst som var sunt. Så, og jeg synes ikke man skal løpe etter folk. De kan på en måte si fra selv når de er klare til å bli lett for, synes jeg. Eller du kan spørre på en høflig måte om de ønsker forbønn, men jeg synes ikke du trenger å herje så fælt. For når de er klare, så kommer de. Men i hvert fall denne situasjonen her, så
i det hele tatt. Jeg syns liksom ikke egentlig at jeg at det falt seg naturlig. Men når du sitter der, og så ser jeg, jeg har så vondt, jeg kan ikke bøye fingrene mine, jeg klarer det ikke, jeg klarer ingenting. Det er bare, for det verka, og det sprakk, og det var blodig noen steder, og det var helt, jeg klarer ikke. Og så sier jeg, kan jeg, hva er det egentlig, hva slags diagnose har du? De vet ikke hva det er. Ja, de vet ikke. Hvor lenge har du hatt den? I 2 år, tror jeg det var. 2 år eller litt mer, kanskje. I hvert fall 2 år. Og hendene virker, de finner ikke ut hva det er. De vet ikke hva de skal gjøre. Og jeg orker ikke, og det verker i alle ledd. Jeg har ikke kunnet kle på meg, jeg har ikke kunnet ta brød, liksom bære veska mi. Jeg har ikke kunnet gripe ting, jeg har ikke kunnet gjøre noe som helst. Og de er jo ganske skremmende sak, og du kan ikke komme og si ja, Jesus skal helbrede. Du skal ikke love folk sånne ting, for Gud har sin måte. Og jeg sitter der, og jeg har jo egentlig da, jeg tenker, ja, Jesus, nå tror jeg, liksom, jeg skal jeg tørre å be for det her? Og når jeg da ber for det, så sier jeg da etter hvert, så sier jeg at, ok, kan jeg få lov? Kan jeg få lov til å be for deg? Og hun er jo sliten og sier, ja, greit. Så legger hendene sine i mine hender, og jeg tenker. Jeg har ikke noe da religiøs bønn av noe som er slag. Jeg er litt barnslig, jeg er litt sånn, pappa Gud. Så jeg har vært der og hatt sånne fine bønner. Det har jeg sluttet med. Men hvertfall så jeg bare, ja, jeg tenkte, det er ikke det er ikke kopiere meg på den, for det. Men i hvert fall, så da sa jeg det at det. Så jeg, i mitt hjerte, som et Guds barn, så roper jeg på innsida. Jeg ropte jo ikke høyt da, men jeg sa, pappa Gud, du har lovet meg! Du har lovet meg! Ja, og nå sitter jeg her som datter av deg, og jeg ber meg, vær så snill, pappa, jeg vil ha dette miraklet. Det var liksom bare sånn. Be sånn, du skal jo be fader, bare alvorlig, og jeg klarer ikke det, jeg bare, ja, det er en helig anskyld. Men uansett da, så, og mens jeg da har hennes der, så hun holder dem sånn da, og de er jo egentlig ganske sånn hvite, og ikke sånn flassete, og i det hele tatt, og de er bare rødt der, hvor det er sprekkig og blodig. Og så ser jeg, så, liksom, så ber jeg da, ikke sant, sånn som jeg sa. Og så åpner jeg øynene mine, og så ser jeg, da ser jeg hun sitter med øynene lagt. Og så ser jeg på hendene hennes, og så sier jeg til henne, du sier meg en ting. Pleier de å være rosa? For det begynte å bli rosa rundt forbi. Og hun kikker på henne, nei, de pleier ikke å være rosa. Og jeg tenkte, dette må være for en blodsirkulasjon, noe skjer. Noe er i ferd med å skje her. Så jeg sier, kan jeg få lov å bli en gang til? Ja, sier hun, ikke sant? Og vi sitter der, bare sånn, rett framfor hverandre. Og jeg utfikker som en unge. Hopp, dritte, virker, bra, ikke sant? For jeg visste ikke helt hva jeg holdt på med, men jeg tenkte, vi får være som barn innenfor vår Gud. Og så får vi be ekte fra hjertet. Og så får det være hans. Altså, han får bruke oss, da. Men i hvert fall, og jeg ber, og jo mer jeg ber, ikke sant? Og vi blir jo ivrige begge to, vet du, for jo mer jeg ber, jo mer blir huden renere, og renere, og renere, og jeg ser såra lukker seg rett foran øya mine. Den Gud som kan gjøre langt mer enn jeg forstår å be om. Han lukka såra hennes, og hun hadde, altså, jeg vet ikke hvor lenge vi satt der, det var bare et par flekker igjen når vi var ferdig. Jeg tror det var dagen etter den neste dagen, og så ser jeg hvordan går det med hendene dine. Ingen smerte, ingenting, alt er borte, og det her, det har vart, og det har holdt hele veien. Og da tenker jeg, jeg gir meg ikke, om jeg så må be for 10.000 mennesker, og én blir helbredet, og så er det verdt det. Jeg slutter ikke å be for mennesker, for jeg vet hva han er i stand til. Nå har jeg bedre en hjerneskade, og denne eksemen. Bare ved at vi er sammen innenfor hans nærvær, hans trone, så er alle ting mulig. Men var det meg som helbredet? Nei, vi sto sammen. Hadde jeg masse tro? Nei. Jeg hadde et rop ifra mitt hjerte til min himmelske far.
opp alt. Så kom Gud. Og det har vært. Og det, jeg synes det så sterkt å bare fortelle om, altså, det er mange sånne historier, men jeg bare skal plukke noen få. Har du tid til en tid? Jeg har en venninne som er, misjonær på Island. Og hun var vittne om det selv, så jeg får lov å fortelle det. Hun er misjonær på Island, og hun har ikke vært det så lenge da. Hun har jo, reist og vært en veldig sånn bønnekjempe og i det hele tatt. Men hun har hatt problemer med stoffskiftet. Også med skjoldbruskkjertel, er det det heter, den sitter her. Så er hun så sleipa da med vekt og sånne type ting og tang. Altså uansett hva hun gjorde for noe, så var det alltid stor. Hun hadde alltid vært stor, og hun gjorde ikke noe det, for hun var vakker og nydelig. Og det var ikke noe gærent med det. Jeg synes faktisk det er noen som burde holde seg store, for det er Vibbyen. Frodige mennesker. Ja, nei, de gir så gode klemmer. Det var et sidespor. Men i hvert fall, så, vi hadde snakket om det på et eller annet tidspunkt, bare plutselig, vi bare snakket om det, vi har ikke gått til forbønn for det der. Det var liksom bare, vi lever sånn som vi gjør, og så i det hele tatt, og synes hun trivdes i kroppen sin, og i det hele tatt. Men hun fortalte at hun hadde, på hver side her, så hadde du kunne kjenne utvekster på hver side, at dette her var noe som var veldig, veldig feil. Og jeg er ingen lege, så jeg vet ikke hvordan dette fungerer, men i hvert fall det berørte hele stoffskiftet hennes fullstendig, så, ja, så hun hadde noen problemer som følge av det. Og så hadde vi en konferanse i Metodistkirken, faktisk, i Harstad. Det var sterke møter, det var sterkt, det var mange som opplevde Gud, det var mye som skjedde. Men det var jo ikke noe spesielt som skjedde med henne, hun var til forbønn og alt med sånn forskjellig, men det var mest bare fordi at hun liksom ikke for det. Og så på kvelden etter møtet, på utsida møtelokalet, ingen kors på veggen, ikke noen sånne forskjellige ting, så hadde vi en herlig forbønnstund. Jesus kom og møtte oss utrolig sterkt. Vi var tre damer sammen, og hun var da den ene. Og så gikk hun la oss. Morgen etterpå så våkner jeg og kjenner bare, åh, Jesus er til stede. Du bare kjenner det. Det der er utrolig nærvær når han bare er der. Så jeg ligger bare og hviler i dette nærværet og kjenner at det er godt når han berører oss og styrker oss og i det hele tatt. Og når han rører deg, så ligger stille. Ikke løp så fort ut i hverdagen. Men uansett, så kommer hun inn der hvor jeg er, og vi prater Bibel, og vi snakker, ikke sant, og kommer inn. Og så bare, så ligger hun der i dette Guds nærværet. Altså dette her var jo kampen med sånn der svær seng, og det var sånn, så hun bare blir bare liggende der, sånn, vi ligger bare og prater. Vi er tre stykker, og ligger og prater om Jesus, og ligger bare ved. Og mens vi ligger der sånn, så er det sånn, hun bare slapper så godt av. Når du reiser seg opp, så er jeg helt fortumlet. Vi har ikke bedt om noe i det hele tatt, om noe som har noe med sykdom å gjøre. Så er jeg helt fortumlet, og kjenner liksom at vi kjenner at Gud har berørt deg på en lang vis, men du vet ikke hvordan. Så hele den dagen så er jeg liksom litt sånn rar. På mandag så får jeg beskjed at noe har skjedd. Ved å være i Guds nærvær. Ingen har lagt hendene på bedt. Ingen har gjort sånn i den forbindelse. Det å være i Guds nærvær. Plutselig så forteller jeg det at det var noe med synet hennes. Jeg visste ikke at hun hadde problemer med syn. Hadde ingen anelse. Jeg har ikke først tatt noe med meg om det. Så forteller jeg det at hun hadde sittet. For du kan sitte, du sitter der på en måte med mobilen og så ser på TV-en. Altså mobilen. Det å skifte fokus fra nært til fjernt. Plutselig så oppdager jeg at det er helt 100% reparert. Og jeg ble jo så, det var jo spennende. Bare å være i Guds nærvær. Og så forteller jeg det at hun har hatt problemer med farver. Altså hun hadde noen gærent farvesyn, hvis ikke det gjelder det. Så forteller jeg plutselig så har Gud justert det også. Dette er jo da laget på mandag, sånn cirka. Og så, og hun driver med maling, hun lager akvareller og er utrolig sterk, sant? Og så sier hun det at hun har begynt å kikke på dette, eller kjenne på dette i halsen. Og på den ene siden så var disse utvekstene borte. Og jeg
dagen etter så kommer rapporten at jammen der borte på den andre siden også. Plutselig så er det normalt rundt denne skjoldbruskkjertelen. Og så begynner ting å skje med henne, bare mens vi er sammen. Det går den ene uka etter den andre, og plutselig så begynner t-skjorten å bli litt slerket og litt store, og plutselig begynner buksa å bli litt slasket, og plutselig så begynner forbrenningen hennes å bli normal. Og vi får tilbake energien, vi får tilbake kraften, og får tilbake. Og nå er det, jeg har ingen annen som hun noensinne har vært på en vekt, men hun er i toppform. Toppform ved å bare være i nærværet. Det finnes så mange sånne historier under hans vinger. Under. Og hvorfor forteller jeg disse tingene? Jo, fordi at vi er så oppsatte på hvordan dette skal foregå. I stedet for å ta imot når han er der. Kanskje både bevisst og ubevisst. Det er ikke sånn der, nå skal vi vente til etter møte, for når Solfrid er ferdig med å be nå, når Solfrid er sånn, da skal jeg liksom sånn, og skal jeg sånn, skal jeg sånn, skal jeg gjøre sånn. Ja, men hvorfor kan du ikke ta det mot her nå da? Du kan det. Det er ikke jeg som skal... Det er jo du og Jesus. Vi hadde ei i ballangen, som ble helbredet under lovsangen. Stod rett oppe ned, og alle smertene forsvant. Ingen som tok ja. Bare ved å være innenfor Jesus og ha fokusen på ham. Jeg synes det er så viktig at du må ta liksom handa di bort ifra predikanten og putte den for Jesus. Og så hente det du skal ha der. For jeg synes det er litt mye personfokus, og jeg skjønner jo det at det er veldig greit å ha, altså at vi har mennesker som har gaver som forkynner og så videre, ellers så hadde kanskje ikke invitert meg da. Det var kanskje bedre her sist når det var bare dere. Men forstår du, mennesker er ikke din kilde. Mennesker skal aldri være din kilde til å motta fra himmelen. Vi kan være til stede, vi kan tilrettelegge, vi kan gjøre det sånn at du får skuldrene ned og slapper av. Men det er sånn det må være, det må være sånn at det er du og Jesus og du. Det er i hans nærvær, så er alle ting mulig. Ting kan skje hvis du sitter og drikker kaffe her. Det kan være under middag. Det kan være hvor som helst. Ha forventning. Det var en som sa, følg med nå, salige er de som intet forventer, for de skal ikke bli skuffet. Det står da altså ikke i Bibelen. Det å komme med forventning. Jeg forstår at det er mange som har blitt skuffet og blitt bedt for igjen og igjen og igjen og igjen. Jeg selv, jeg har fått en diagnose på ryggen. Og jeg vet ikke hvorfor jeg har det. Det skal jeg ikke ha det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har det. Det er helt ubegriplig for meg. Og folk spør meg, hvordan går det med ryggen? Hvordan går det med ryggen? Jeg sier, det går så fint, den er bak. Null problem. Den er bak. Jeg har fokus på det som ligger foran meg. Jeg har fokusen min der. Og så ber folk for meg da, og det er helt herlig, det er helt nydelig. Men jeg orker ikke å preste en helbredelse. Det er sånn, du ber, ikke sant? Altså, eller de ber for meg, og så er det sånn, ok. Og jeg står der, jeg har så lyst til å si at jeg er helbredet, men jeg har så lyst til å på en måte at de skal bli fornøyd. Men det er masse her vi ikke forstår. Men vi skal allikevel be for syke. Vi skal allikevel søke ham. Vi skal allikevel, for plutselig så er det dagen. Jeg har ikke lest et eneste skriftsted, skjønner ikke hva jeg holder på med. Kjære Jesus, vi kan jo det. Andre Mosebok, kapittel 26.
Gud er veldig presis i sine forberedelser. Forberedelser og hvordan han ønsker å ha ting, så er han veldig presis. Det er ikke noe som er overlagt til tilfeldighetene i det hele tatt. Og det står her i 2. Mosebok 26, så står det veldig mye. Det står om dette her, disse tingene i tempelet og tabernaklet. Vi kan lese fra vers 30. Så er beskjeden du skal reise tabernaklet på den rette måten, slik som det blir vist deg på fjellet. Så skal du lage et forheng av blå og purpurrød og karmosinrød ull og fint tvunnet lingarn. Og det skal lages i kunstvevning med kjeruber på. Og du skal henge det på fire gullkledde stolper av akasietre som det er gullhaker på, og som står på fire fotstykker av sølv. Du skal henge forhenget under krokene og føre vitnesbyrdets ark dit og sette den innenfor forhenget. Og forhenget skal være for dere en skillevegg mellom det hellige og det aller helligste. Og du skal sette nådestolen oppå vitnesbyrdets ark i det aller helligste. Og så kommer videre beskrivelser av detaljer. Det jeg er ute etter her er dette med forhenget. Forhenget, det har denne blåfargen, for dere som var her og hørte jeg underviste om bønnesjalet, talitten. Denne blåfargen som er så spesiell der, det er denne det står om her også. Denne blåfargen, den er ikke noe, det er ikke noe tilfeldigheter. Denne blåfargen, den representerer Guds nærvær. Den representerer Guds kongelighet. Det er dette med at vi tuller med at vi har blått blod, kommer derfra. Dette med at vi er av kongelig ett, og det at over pakkesarken og i forhenget så var denne kongelige blodfarven, den var til stede. Og det var en veldig spesiell måte å lage det på, og når det ble høstet av natta, så var det fiolett, som jeg nevnte på, og på dagtid så er det blå-blå. Så det har litt med tida. Men uansett, så noen steder står det fiolett, andre steder står det blå, men dette er da dette kongelige. Men det som var jo det at dette forhenget, det ble laget på den måten at det sa ingen avgang. Ingen avgang. Du kan være i det helligste, men du får ikke lov å gå inn i det aller helligste hvis ikke du er bra nok. Hvis ikke du er god nok, hvis ikke du har gjort alt rett, hvis ikke du har ofret nok og gjort nok, og hvis ikke du er av rett slekt, hvis ikke du er av presteslekt, hvis ikke du har gått gjennom alle disse renselsene og alt dette her, det var kun noen få gjennom tidene som fikk lov til å gå inn bak forhenget. Inn i det aller helligste, der hvor Guds nærvær var. Paktsarken representerte Guds nærvær. Og alle fikk høre det at hvis du går inn der, så dør du. Og vi har hørt historier hvor de har fortalt, ikke sant, om dette med at de bandt et tau rundt ankelen på presten når han gikk inn der. For i tilfelle han døde der inne, så måtte de dra han ut. Det er ikke helt korrekt. Ja, de bandt et tau rundt ankelen hans. Men det var når Guds nærvær kom. Han ble fylt av den hellige ånd og ild og kraft. Så var det sånn som prestene som ikke kunne stå på sine føtter og gjøre tjeneste. Han ble rett og slett fylt av den hellige ånd, og da kom han seg ikke ut derfra. Da måtte de dra han ut. For dette som de sa, at du kunne ikke gå inn i det aller helligste uten å dø. Hvis du kjenner din bibel, så vil du se at til stadighet så ble tempelet ranet. Til stadighet var det ugudelige mennesker som kom inn og ranet absolutt alt sammen. De tok alt gull, de tok alt, og de var inne i det aller helligste. De satte seg på tronen der inne. De ødela. De døde ikke. De døde ikke det. Så det var noe med det at du skulle respektere det hellige. Men en god Gud, han har ikke forandret seg. Det er ikke sånn at når de da kom inn der, så døde de. Men de måtte ha respekt for Guds nærvær. Ikke rør ved Guds nærvær uten den rette respekt. Med Guds frykt. Ikke frykt for Gud, men Guds frykt. Og dette forhenget,
det var jo, folk var jo kjemperedde for det som var på baksiden av det forhenget. Enig? De var redde for Gud. Gud var der inne. Gud var sinna, Gud var, tenk om vi dør, tenk om, de var redde, for tenk om dette går, vi må holde ham der inne. Hold ham innenfor forhenget. Fordi at hvis han er der, og disse folka som kan dette tar seg av det, så trenger ikke vi ha noe med Gud å gjøre. For tenk om Gud kommer ut til oss. Han er farlig. Han dreper jo folk. Feil Guds bilde fullstendig. Og dette forhenget, det skilte menneskene ifra Gud. Det skilte dem ifra hans nærvær. Det skilte dem, for inne der så var paktsarken. Inne der var kjerubene. Inne der var nådestolen. Han kommer med løfte om at der skal jeg møte deg. På nådestolen. Inni der så lå alle de tingene som representerte Gud. Der var Guds nærvær. Og ingen turte å gå inn der. Fordi de hadde et feil gudsbilde. Og Gud ønsket å komme seg ut. Han ønsket at hver og en skulle få ta del i det som han hadde. Han ønsket å være der hvor folka var. Fram til tabernaklet ble bygd, så var han iblant dem. Og så bygde de da, etter Guds forskrifter, så bygde de tabernaklet. Senere så bygde de tempelet, og etter hvert så ble dette ødelagt, og så videre sånn. Og så kom vi da helt opp til Jesu tid, hvor de fortsatt har tempeltjenesten, hvor de har sine offringer og alt det her. Og så kommer da den dagen hvor Jesus blir hengt på et kors. Og noe skjer med tempelet. Noe skjer med det som er kjent og kjært. Det som skjer er at Gud kommer ut til menneskene. Guds kraft kommer ut til menneskene, for det vi leser er at forhenget revnet fra øverst til nederst. Det var Gud selv som sa, nå vil jeg ikke ha noe skille mellom oss lenger. Jeg vil skape en avgang gjennom Jesus Kristus, så vil jeg skape en vei, så dere kan komme inn til meg, men også at jeg kan komme ut til dere. Den døra blir åpnet på vidt gap. Men tenk deg prestene når de sto der i sin hellige skrud. I det øyeblikket hvor bakken begynner å riste. Alle er redde for det som er bak forhenget. Alle er redde for det som er der inne. De har sine ritualer, de har sin gudsfrukt, de har sine ting. De kjenner ikke Gud, de bare vet om ham, de bare er vettaskremt for ham. Og plutselig så hører de denne lyden av at noe spjærer. Det må ha vært grusomt skremmende for prestene. 30.000 prester. Hellige, alltid gjort som de alltid har gjort. Vi har da vår kutyme. Vi har da våre regler. Vi har da vår oppgave. Vi skal ikke ha noen endring på ting. Prest, faren min var prest, og mora min var datter på presten. Og vi, altså, i det hele tatt, altså, konstant. Det har alltid vært sånn. Vi har alltid hatt slik. Vi har alltid hatt det på denne måten. Vi har alltid offret på denne måten. Vi har alltid gjort det på denne måten. Og så skjer det noe drastisk og dramatisk som endrer absolutt alt. Gud vil ut. Han vil ut til folket. Han gir Jesus Kristus som veien, sannheten og livet. Når Jesus dør på korset, så revner forhenget, sånn at adgangen er åpen til enhver tid, så du kan gå inn, men også du kan få lov å gå ut, og Gud har fri tilgang til deg. Alle begrensninger forsvinner. Absolutt alt. Og det er en sånn kraft med det, at det står jo at de døde kom opp fra gravene sine. Når Gud kom ut, så kom oppstandelsen ut. Når Gud kom ut, så kom kraften fra himmelen. Den kom og gjorde det så at det til og med de døde ble oppreist og gikk rundt i gatene, står det. Det var en så enorm kraft når dette gudsnærværet slapp løs iblant oss. Først så var det i Jesus Kristus, han var det ved seg. Han var den som kom og viste oss Gud. Og så døde Jesus, og så revnet forhenget. Og når forhenget revnet, så ble det Gud med oss. På en helt ny måte.
Ikke begrensa av kjønn, ikke begrensa av kropp, ikke begrensa av noen ting. Unnskyld. Du og jeg, som jeg snakka om, vi er bærere av kristenærvær. Vi bærer Den hellige ånd. Vi bærer pakten og løftene. Vi bærer alt på vårt hjerte. Og vi bærer det inni oss. Men Gud ønsker at det skal komme ut. Det er derfor vi skal forkynne evangeliet. Det er fordi Gud ønsker å berøre de menneskene du kommer i kontakt med. Du er kirka med kirkespirene dine opp til værs. Det er du som er kirka, som bærer pakten og bærer alt som den nye pakt. Du bærer arken ut til menneskene, sånn at de kan få en berøring med nådestolen. Mange sier tro er en privatsak. Nei, det er en løgn. Tro er ikke en privatsak, for Jesus sa gå og fortell. Gå og fortell. Altså forkynn evangeliet. Forkynn. Gå ut og forkynn. Helbred syke. Alt det her var det er å utbre Guds rike. Du og jeg er kirke på to bein. Det er vi som skal ha det med. Det er ikke bygget. Det er du og jeg. Forhenget i oss. Vi bør slutte å gjemme oss bak stengte dører. Vi bør la dette forhenget dra gardinene til side og si hallo. Slippe Jesus løs. Han bor her inne, men han vil ut. Han vil ut. Vi kan ikke gjøre sånn som disse gjorde. De sydde igjen forhenget og så lata de som om ingenting hadde skjedd. Nei, det var så at hjertet mitt brast den dagen Jesus flytta inn. Forhenget, sløret ble fjerna. Hjertet mitt, det ble fylt av den levende Gud. Og det var ikke for at jeg skulle ha min lille kosestund med mitt lille tennemitt, lite lys og ha min lille duk og ha min lille andakt. Nei, det var for at jeg skulle bære hans navn ut til den døde verden. Og jeg sier at du er predikant, det er derfor. Nei, det er alle. Alle. Det er ikke bare for noen spesielt utvalgte. Alle kan få lov til å bære Jesus ut. På den måten som vi er laga. Kanskje ikke du er den som kan stå og prate høyt. Men kanskje du er den som kanskje kan lage et bilde og gi bort til noen som kan være til velsignelse. Kanskje du er den som kan synge en sang. Kanskje du er den som kan velsigne noen med å være på kjøkkenet. Kanskje du er den som vanner alle blomstene. Kanskje du er sånn som mora mi var av tjeneste i menigheten i 20 år, hvor hun har tatt vare på bygget. Hun har tatt vare på plantene og alt det. Når mamma var der, ikke sant? Og det kom da folk utslåtte, som vi kaller dem, og banka på døra. Der var mamma. Titt! Vaska. Når det ikke var møter, så var det jammen noen der allikevel. Og mamma åpna døra og tok dem inn. Hun måtte få lov til å få en kopp kaffe. Forkynte evangeliet for dem. Hennes tjeneste var ikke å stå på prekestol. Vetta skremt for en mikrofon. Men du verden, hvor mange mennesker hun hadde. Mamma var gammeldags hjemmehjelp. Noen som vet hva det er? De som faktisk gjør mer enn her. De som faktisk pusser vinduene og setter på kaffen og gjør litt ekstra. Disse menneskene ba for hele tida at mamma la hendene på puta når hun bytta sengetøy. Jesus, la dem få lov å kjenne din kraft når de legger seg til å sove. Bare velsigne denne puta, velsigne dette sengetøyet, og ha opp håndklær, og velsigne disse her, og velsigne denne doen, og velsigne dette, velsigne overalt, ikke sant? Og den ene etter den andre av godt voksne mennesker som var den siste delen av livet sitt, de kom til tro på Jesus. Mamma var evangelist på sin måte, og er, men akkurat nå så er mamma ikke så frisk, da, så hun har ikke mulighet til å gjøre det hun har gjort før. Men mamma er fortsatt en sterk forbeder. Hun har beholdt to damer, så hun fortsatt er å bare velsigne dørkarmer og alt når hun snakker med dem. Og ber Guds rike ut til folket. Jeg har snakka om hvordan bærer vi Guds nærvær. Hvordan bærer vi det? Gud har kommet ut. Den hellige ånd er utøst. Over oss. Den hellige ånd har kommet. Den hellige ånd har landet.
om at han skal komme, for han her. Den Hellige Ånd Gud med oss. Og vi bærere av det her. Ja, hvordan skal vi gjøre det her da, Solfrid? Jeg vet ikke. Fordi du unik. Han har en plan for deg. Jeg kan ikke komme med 8 punkter til ditt og 19 punkter til datt. Du må gå inn for Jesus og si, det lille jeg har her, lille brød og fiskene jeg har her, kan du bruke dette, Jesus? Så gir du ham det lille du har, og så velsigner han det. Og så blir det til det han har tenkt. Jeg vet ikke hva du har i handa. Men du har noe i handa, for han har alltid gitt deg noe. Dine bønner sender meg langt av gårde. Dine bønner ser til at mennesker blir berørt. Jeg selv er et bønnebarn. Noen ble et bønnesvar. Fordi noen ba, så ble det et bønnesvar som kontaktet meg igjen, sånn at jeg igjen da fikk lov å møte Jesus. Så jeg igjen ble kanskje et bønnesvar til andre mennesker som har bedt. Du et bønnesvar. Vi må bevege oss og la dette nærmere treffe mennesker. Så trenger du ikke være så flink til å be. Du trenger ikke ha så mye tro. Du trenger bare å ha tro på Jesus. Jesus sa til tro meg. Tro meg, sier han. Ikke tro på meg, men tro meg. Stor forskjell på det. Hvis du tror ham, og kaller ham Herre. Og det gjør du jo. Så gå innenfor ham, og si, ok, Herre, ta handa mi, og led meg. Led meg. Led meg du. Fordi du unik i måten å bruke deg på. Ikke la noen begynne å legge teknikker nedover øra på deg. Men vit hvem du og hvem du bærer. Du tempelet. Du Guds tempel, fylt av den Hellige Ånd. Jesus, det har behaget min far å gi dere rike. Så vi har fått det. Fader, Sønn og Hellige Ånd har flyttet inn hele bøtteballetten og alt som du kan tenke deg. Alt du vil ha, det ligger der inne, og det ønsker å komme ut. Vi driver ikke koseklubb. Vi faktisk ambassadører for Kristus. Og kanskje du ikke har en haug med sånne historier, men det fordi jeg er jo så mange steder, så jeg treffer så mye folk. Mannen min, han var der en stund fordi han jobber jo fullt. Så det ikke så ofte han får vært med, så han sa, jeg har ikke fått bedt for noen syke. Så sier han, men du må jo først være i nærhet, mannen. Ja, men jeg får jo ikke bedt for syke. Finn den syken da. Det ikke vanskelig. Ja. Og han elsker å bedt for syke da. Ja, men jeg får ikke gjort noen ting, ingenting. Ja, men du på jobben, gutten min. Ja, men du ber. Ja da! Ja. Kan du si, beveg deg, og så vil ting komme til deg. Og så får du være åpen for det. Og så kan du si, muligheter går ikke, de kommer. Tiden går ikke, den kommer. Og Gud er nådig til at du faktisk kan få lov til å være deg selv, alle andre er opptatt. Og du tenker, ja, nei, jeg orker ikke dette her nå, sånn at jeg må ut og ditten og datten. Nei, du må ikke ut, men du må slippe Gud ut. Ikke være en beholder som har forhenget trekt for alle volymen og alt. Det var menigheten vår som var sånn, liksom, alltid at når vi skulle møte, så trakk vi for alle gardiner, og jeg bare, vi har gjemmer oss, eller? Er det vi driver med? Jeg skjønte ikke hvorfor vi skulle lukke alle gardinene. Tenk om folk ser at vi møter Gud. Ja, tenk om de faktisk ser at vi møter Gud. Tenk om de ser at vi faktisk er glade på møtene. At vi har herlige møter hvor vi faktisk priser Gud. Tenk om de ser. Slutt å gjemme deg. Begynn å gå opp og bevege deg. Dette her er på en måte litt sånn, jeg har liksom prøvd å bygge litt fra i går til i dag. På dette med at du må vite hvem du er. Du trenger ikke
noen mellommann mellom deg og Kristus. Ja, vi ber for hverandre. Ja, jeg tror på nådegaver. Ja, jeg tror at noen har kanskje noe som Gud har forvaltet dem, at de får lov å forvalte. Ja, men han bruker den han vil, når han vil, bare du sier ja. Og i kveld så skal vi be for syke. Jeg kjenner at jeg har fått noen kunnskapsord. Jeg kjenner at jeg har fått noen sånne små ting som jeg kjenner jeg har lyst til å dele. Men jeg er ikke din kilde. Du kan be og si, Herre, gjør meg i stand til å ta imot det som du ønsker å gi. Og så kan familie, for jeg vet at det er det, så i kveld skal vi be for syke. Og da må ikke du tenke, å, nå gleder jeg meg til Sofie skal be for meg. Nei, ikke det. Det er sånn, Herre, som du allerede har gitt. Og forbered hjertet ditt og ha forventning til han om at hans kraft skal treffe hjertet ditt og treffe de områdene i livet ditt som du trenger at han skal berøre. Du må slutte å løpe rundt etter predikanter som om de er popstjerner eller et eller annet sånt noe greier. Putte på penger og så skal du komme til en hendelse. Det var sånn tur. Ikke sånn det funker. Alle de som kom til Jesus ble helbredet. Alle som kom til Jesus ble helbredet. Jesus er den eneste som kan gi oss det. Og han bor i deg, og han bor i meg. Og når vi slipper han ut, så er alt mulig. Amen? Ja. Så det møtet i kveld, det tror jeg skal bli veldig spesielt. Ikke fordi at... Men det er bare fordi jeg kjenner liksom, på at... Jeg skal ikke love noe som helst, for jeg er sånn, åh, det er noen som sier, i kveld blir det ditt og da. Nei da, i kveld så skal du få lov til å ta imot så mye du vil ha. Amen. Amen. Og er du ekstra sulten, så kan det bli veldig mye. Og da skal du få lov til å ta tak i kanten på kappa til Jesus, skal du kjenne at han har det du vil ha. Det er han som har det. Og så må vi reise oss i den kraften som vi har. Det står et sted, når du googler navnet mitt, så står det et eller annet sted at Solfrid Bjerke Jebsen er en kirke i Hoff. Jeg håper det når du googler navnet ditt i himmelen. Jeg vet ikke om de har Google der. Det har de sikkert. Men i hvert fall, hvis du googler navnet ditt, så står det at du er en kirke på to bein. Det er ikke spiret og vers. Lovprisningens offer. Og så er du den kirka som folk kommer til. Når alle lokaler er stengt, så er det du som er kirka som går ut til folket. Amen? Gud vil ut! Han har lyst til å bruke deg og meg. Så ja, jeg har ingen angst om hvor lenge jeg har flekt, bare hvis du tror at det er sånn der, at jeg tar punkt av det, jeg tenker at det er tomt. Stort sett, det er tomt, det vet vi ikke, men nå tror jeg har liksom bare overgått til stort sted Solfrid Bjerke Jebsen taler over evnet. Det har jeg fortsatt med. Det skulle stå emne da, for deg som ikke... Ja, det var et emne jeg skulle vise meg å tale over da, men man måtte skrive i feil sted før. Det ble liksom en sånn, Solfrid Bjerke Jebsen taler over evnet. Og det er en fordel at vi faktisk gjør det. At vi ikke stoler på våre egne evner, men at vi stoler på at vi taler det som ånden gir. Og den som har øre, kan høre hva ånden sier. Og da håper jeg du har hørt til ånden, og ikke hørt så alt for mye på meg. Jeg har blitt inspirert, at du er forberedt nå, at du må rette på noe. Når vi bor hvert til hvert, så at du søk Herren på det å være som en sånn trakt, sånn at du kjenner at Guds kraft treffer deg. Uansett hva det er, kanskje du bare trenger litt glede. Helt ok? Kanskje du bare trenger litt trøst, litt fred. Kanskje du trenger, ja, det vet jeg ikke. Men Jesus er her. Og når han er her, så er alt mulig. Så skal vi be sammen. Og så kanskje lovsynge litt sammen. Kan vi det? Ja, men jeg elsker lovsynge. Er det ikke det? Det er bare helt... Jeg tror jeg må adoptere dette mennesket. Det er kanskje ikke lov, da. Du må kanskje få lov å komme tilbake til kona der. Men altså, inspirert lovsynge er noe av det vakreste, for det hjelper, det tilrettelegger for Guds nærvær.
Men så vil jeg jeg vet du synes det godt å stå, men kommer det så kan jeg her. Hadde kong Harald kommet inn døra, så tror jeg ikke du hadde sittet der og hopa. Jeg synes det godt innimellom av respekt at vi reiser oss for kongenes konge. Og så priser vi ham, og hvis du blir sliten i beina, så sett deg ned igjen. Og selvfølgelig alt frivillig, men allikevel det at på en måte er litt ut av komfortsona. Og så bare priser vi Jesus sammen, og hvis du vil ha foran, nå, og ikke kan vente til kveld, gjør det. Det er åpent. Det er alltid åpent. Det er det. Er vi enige? Ok. Opp og stå! Himmelske far, tusen takk for at du ønsker å berøre oss. Tusen takk for at det din vilje. Takk at du sier «jeg vil». Takk herre at det din vilje å røre ved oss alle sammen. Det din vilje at vi skal nå ut til våre familiemedlemmer og til våre miljøer og alt det her. Det din vilje at vi skal få bønnesvar. Takk herre at du vil det mer enn oss. Så nå ber jeg herre at du utruster oss alle sammen. La din hellige ånd falle. La din kraft og din ild utruste oss og stansette oss og forme oss og danne oss. La oss få lov å oppleve og erfare at du har ikke forandret deg. Du den samme. Du som helbredet styrke, du som gjorde alt det her, i dag gjør du det like sterkt. Herre, vi setter opp vår liv til deg, vår forventning til deg. Vi tror deg, vi tror på ditt ord. Herre, jeg bare takker deg på forhånd for alt det du skal gjøre i den enkelte gjennom denne dagen og gjennom helgen og ukene og tida som ligger foran. I Jesu navn. Amen. Og tilber vi Jesus, og så ser vi. Kan vi bare ta imot helbredelsen din her og nå for ut? Yeah.